Her på Høyres valgvake var stillheten til å ta og føle på da valgresultatet kom. Nå det jubel når de ser seg selv på fjernsyn, men et rødgrønt flertall var ikke det du hadde håpet på, Erling Lae. Ja, nei, men jeg nok ikke sikker på det at det blir det, fordi målingene veldig jevne, og de varierer faktisk. Jeg har sett tre målinger, vi går frem på alle. Og det også bra da. Hvis vi holder oss til NRKs måling her, så fikk dere drøyt 15% oppslutning. Hvor fornøyd du med det? Det fremgang, men bare vent. Jeg tror vi skal gjøre det bedre enn det jeg da. Ja, hva håper du på nå da? Nei, jeg vil ikke si så mye som mulig, håper jeg. Men vi kommer til å gjøre et bra valg. Hva viktigst for Høyre nå? Å få så høy oppslutning som mulig, eller å få et flertall på borgerlig side? Nei, selvsagt begge deler. Og jo sterkere høyere oppslutning, jo sikrere det at vi får en ny regjering, og det skal vi ha. Så får vi se om det blir det endelige resultatet. Men vi ønsker oss begge deler et godt høyere valg og borgerlig flertall. Men kan Høyre gå seieren ut av det, selv om de rødgrønne får fortsatt flertall? Hvis det skulle bli et rødgrønt flertall og vi går frem, så jo det bra utgangspunkt for å gjøre det enda bedre senere. Men nå får vi nå telle opp stemmene først. Og det grunn til å håpe at vi greier det. Det altså ingenting som helt gitt, skal vi tro, Erling Lae, og vi får se utover kvelden når etter hvert også Erna Solberg kommer ned fra de høye etasjer her på Oslo Plaza.